Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. Og i dag tenkte jeg prate om og vise de beste og fineste fotballbanene jeg har vært på. Jeg har dessverre ikke klipp eller bilder fra alle banene, men jeg skal vise fra det jeg har. Så når jeg er ute og reiser, så liker jeg å sjekke ut de nærmeste fotballbanene. Hvis du har et bra tips til en bane jeg burde prøve, så kommenter i kommentarfeltet. Så hvis du vet om en bra fotballbane du tror jeg vil like, så kommenter. Jeg kan også nevne baner jeg har vært på, som jeg ikke har bilder eller video fra. Og det er Gol, Ål, Nesbyen, Flå, Lampeland, Kongsberg har jeg vært flere ganger. Men jeg vil gjerne tilbake for å teste målet og kanskje få noen fine mål på film. Det vil jeg veldig gjerne. Men aller først skal jeg trekke vinnere av giveaway fra forrige video, hvor premien var en sånn Adidas VM miniball til to vinnere. Og de to vinnerne, de kommer til å dukke opp på skjermen der. Gratulerer! Send meg en melding på Instagram eller send meg en mail. Og så får jeg tilsendt en sånn VM miniball. Gratulerer! Vi starter et sted i Hallingdal, nemlig Geilo. Jeg har vært der flere ganger, men jeg har filmet der kun én gang. Så dette er meg i 2016. Ikke så mye å skryte av trikseferdigheter eller skills, men ja, det er i hvert fall noe. Og så er det på kunstgress, og det er det jeg liker best. Kunstgress. Så veldig fin bane på Geilo. Vil gjerne tilbake igjen. Jeg har ikke vært der siden 2018, tror jeg. Så ja, jeg vil gjerne tilbake igjen til Geilo og spille der. Veldig fin bane. Veldig fin bane. Så skal vi til Eidfjord. Jeg har vært der én gang, men sjekk her. Se hvor fint det er. Det er høye og fine fjell rundt hele banen. Og så er det naturgress. Og jeg liker best kunstgress, men dette her er en av de fineste og beste naturgressbanene jeg har vært på. Ja, ikke så bra mål, men ja, samme det. Veldig fint på Eidfjordbanen. Har ikke vært der på lenge, så vil veldig gjerne tilbake igjen. Og så er det fint å spille der. Så kanskje sommeren eller neste år. Vi får se. Vel, vil i hvert fall tilbake igjen og spille der en gang. Da skal vi til Bud, som er cirka, ja, litt under en time fra Molde. Var der på ferie med familien, og da måtte jeg bare sjekke ut nærmeste bane. Og der var det en veldig fin kunstgressbane. Skårte en del fine mål, pluss et av mine første og beste mål med venstre. Den der. Så jeg liker fotballbaner med sånn høy netting bak, så ikke ballen går over. Men det var én gang som ballen gikk over, og det tok evigheter å finne ballen i det høye gresset. Evigheter. Altså, det er et mareritt når ballen forsvinner i et høyt gress. Eller hva? Så skal vi til Vegli, som ligger en halvtime unna der jeg bor. Det er to baner der. Det er en liten sånn kunstgressbane, og så er det en stor naturgressbane med 11 mål. Men jeg har kun spilt på den lille kunstgressbanen. Der har jeg spilt flere ganger med venner. Veldig fin bane. Skåret noen fine mål. Ok, se nå. Se nå. Se på den der. Altså, jeg er ikke god på direkte, men på Veglibanen så klarte jeg direkte veldig fint. Så kanskje jeg burde dra dit og øve på direkte? Kanskje det? Vi får se. Vel, Vegli er jo bare en halvtime unna der jeg bor, så det er jo ikke langt å reise dit, så til våren skal jeg tilbake igjen til Vegli. Så er det Gullskogen i Drammen, og den banen savner jeg veldig. Jeg har jo både bodd og studert i Drammen i 3 år, og jeg har mange gode minner fra Gullskogenbanen. Skårte mange fine mål, pluss et av mine beste mål med venstre. Den der. Så jeg har mange, mange gode minner fra Drammen. Det har jeg. Veldig fin bane. Har ikke vært der siden ja, januar, eller i hvert fall våren 2021. Så jeg kunne godt tenke meg å dra tilbake til Gullskogen snart. Jeg savner Gullskogen, det gjør jeg. Og så er det Åskollen i Drammen. Var der veldig mye i løpet av det siste året jeg var student. Veldig fin bane. Det er kunstgress, men det var to gressbaner ved siden av. Men jeg spilte mest på kunstgresset, selvfølgelig. Så jeg har mange gode mål og minner fra Åskollen, og jeg savner ballhentere. Fordi på Åskollen så var det ofte flere som ville være ballhentere når jeg filmet video, og det sparte jeg så mye tid på. Så jeg savner
Åskollen og ballhentere. Så ja, Åskollen savner jeg veldig. Jeg var der sist i fjor sommer på den glasscupen, og jeg skal tilbake igjen til sommeren, altså sommeren 2023. Så ja, jeg gleder meg til å komme tilbake til Åskollen igjen. Det er veldig fin bane. Veldig, veldig fin bane. Så til Ekeberg, eller i hvert fall i nærheten av Ekeberg, der som det er Nordic Cup. Der har jeg spilt en del med Anders Solum, filmet der to ganger. Veldig fin bane. Skåret et fint mål og har ikke så mange gode minner, kan du si da, etter de målene der. Og at jeg trynet, men veldig fin bane. Så ja, ikke den beste banen å slippe inn mål på, men det er noe. Så til banen på Manglerud, som er hjemmebanen til Anders Solum. Så han har jo hjemmefordel når vi filmer video der. Så jeg har tapt en del, men ja, sånt skjer jo selvfølgelig. Skåret noen fine mål, så jeg har noen gode minner og en del bom. Men ellers en fin bane. Spilt der flere ganger og en, ja, en kjempefin kunstgressbane. Det er det. Absolutt. Så til Dravenkollen i Drammen, vært der et par ganger, sånn, ja, 4-5-6 ganger. Husker ikke, men i hvert fall veldig fin bane, og så har du utsikt over hele byen. Men det er tungt å komme seg opp dit, det er bratt, tungt å gå, og i hvert fall når du har bag med fotballer og kamerastyr, det er kjempetungt. Så en gang var jeg så sliten av å gå opp dit, at jeg nesten ikke orket å spille fotball. Men jeg har et par gode mål, en del gode minner, og ja, veldig fin bane. Stille og rolig, og så er det utsikt over hele byen. Og så er det kunstgress, og det er det beste. Så til Abelsø i Oslo, vært der flere ganger, på fotballskoler, film og video, så jeg har mange gode, nei, unnskyld, vonde minner derfra. Men jeg har jo også da, selvfølgelig, gode minner, og skåret noen fine mål. Fordi alltid når jeg er på et nytt sted, så prøver jeg alltid å score et fint mål, for da har jeg alltid noe å se tilbake på, for å ha et godt minne fra en bane. Så til Hanstad i Elverum, der er det en veldig fin liten 7'er kunstgressbane, fordi kjæresten min, hun bor i Elverum, så når jeg er på besøk der, så er jeg ofte innom Hanstadbanen. Jeg har ikke filmet der så mye, men har mest bilder, og det er en veldig fin sånn, ja, treningsbane, og spilt der mye, spilt der med seere, og det synes jeg er kjempehyggelig når seere vil spille fotball med meg. Så hvis du ser meg en dag på en fotballbane, så bare gjerne bli med å spille fotball. Det synes jeg er kjempehyggelig. I fjor sommer var jeg på en liten kunstgressbane ved Ausriga, som ligger ja, litt under en time fra Kristiansand. Veldig fin liten sånn treningsbane. Ikke sånn kjempestor, men sånn helt perfekt til å øve på triksing, plassering, pasninger og alt mulig. Var der på ferie i fjor sommer med kjæresten, så er det absolutt en kjempefin bane å møte venner, spille fotball, spille småkamper og ja, alt mulig. Så veldig, veldig fin bane. Så til en bane som er rett i nærheten, nemlig Uvdal, som ligger ja, litt under en mil fra der jeg bor. Der er det en naturgressbane, vært der i mange, mange år, så banen kan være litt sånn ujevn av og til. Men pappa har spilt der flere ganger når han var yngre, og jeg har spilt der også på sånne fotballskoler. Men jeg skal vise dere til sommeren, jeg skal lage video der, så da får du se en ekte gammel naturgressbane. Men vi må ikke glemme banen her på Rødberg, som er min hjemmebane. Og her er mye. Folk spør meg om jeg bor på banen. Vel, nesten. Fordi de tre stedene som jeg tilbringer mest tid på her på Rødberg, det er hjemme, banen og jobb. Ja, banen kommer snart på førsteplass, men ja, jeg er mye, mye på banen her. Veldig mye. Sånn, det var det alle fotballbanene jeg har vært på, eller ikke alle sammen, men det er i hvert fall de jeg husker best. Så hvis du har et bra forslag til en fotballbane du vet at jeg vil like, så kommenter i kommentarfeltet. Og så er det bare å like, kommentere og abonnere, sjekke ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.